Ole Jørgen Karstensen er ny I klubben fra Østsida. Han har gjennomført, I likhet med resten av troppen, den andre økte etter oppstarten her I 2014. Først av alt, velkommen til Sarpsborg fotball. Tusen takk for det. Ja, du må si litt om deg selv. Du fra Østfold. Ja, Østfold og nærmere sent Fredrikstad. Blitt 23. Spilt siste to sesongene I Østsida, I andre divisjon. Pendlet ned dit? Ja. Du studerer? Studerte de siste to årene I Trondheim, så det har blitt en ny pendling. Klart det deilig, deilig å få en klubb I nærheten. Så langt ditt inntrykk av Sarpsborg fotball? Veldig godt egentlig. Jeg ser mye folk på trening og bra engasjement, så da blir det trøkk. Fine fasiliteter, må vi kunne si her vi sitter I Abrahallen. Ja, absolutt. Det kjempebra. Vi trener jo litt på Sjølaren og litt I Abrahallen I januar og februar, og vi skal ut til Tyrkia, tror jeg. Så. Ja, nei, det selv som spiller da. Midtstopper, vel det som rollen, kanskje? Det det, absolutt. Jeg har spilt første sesongen som høyrebekk da, I Asia. Kan jo bekle flere posisjoner. Mm. Hva tror du min sterke sida så langt du har sett oss? Min sterke sida? Ja, din kanskje den første, ja. Ja, ja kanskje først og fremst fysik egentlig da, men jeg håper vel å ta meg litt ro med ball, oversikt. Du driver med litt vektløfting også, gjør du ikke det? Jo, driver med det. Nei. Så det ikke bare I fotball? Nei, det veldig god trening I forhold til fotball, da, så... Nei, inntrykk av spillegruppa, hva det å si om det? Nei, det virker veldig bra, men en bra gjeng. Ingen som utenfor, eller... Det veldig positivt. Hva viktig for Sarpsborg fotball som ønsker å gjøre det best mulig nå I sesongen som kommer? Det har fortsatt å være mye folk på trening. Det gir automatisk bra trykk. Med de spillene som her, så føler jeg meg ganske sikker på at vi skal kjempe helt I toppen her. Ja, ok, velkommen til Sarpsborg fotball. Takk.